Fra Blindern i 1999. Hele tiden har vært veldig interessert i Galenis farmasi, har en doktorgrad innenfor fagfeltet, og snakker da videre her i dag om generika. Det like bra? Kan vi stole på det? Vær så god. Takk for det. Jeg har som sagt alltid vært interessert i dette spørsmålet her, og jeg lurer fortsatt på hva svaret Vi får se. Generika et område som mange av dere interessert i, vet jeg. Her representert en skinnende blank original og en litt grumsete generika. Før vi fortsetter ordentlig, så håper jeg det ikke ble veldig provosert at... Nei, unnskyld, det var neste bilde. Nei, generika, det har jo fått mange liksom dårlige omtale. Det mye problemer rundt dette med generika, med bytte og compliance og forvirring. Og også det mange som tror at generika ikke så bra, så det ønsket jeg å finne litt mer ut av. Før vi fortsetter, så håper jeg ikke blir provosert at jeg trekker paralleller til andre varesalgområder. Det var liten som var Skoda anerkjent som en veldig dårlig bilmerke, og nå ser vi at de kan score høyt i biltester. Kanskje Skoda generika av Volkswagen, hvis man ser litt stort på det. Det går bra med biler å bruke generika. First Price, anerkjent hos mange, tror jeg, som billig, bra nok mat, ikke veldig bra mat. I denne testen her så har de slått både Gilde og Fjordland og Nordfjord, for eksempel. Så jeg tenker at når pølser og biler kan klare det, så hvorfor det så mye vanskelig å akseptere generika som kanskje like bra? Hvorfor det sånn at du står på apoteket og sier at jo da, dette like bra, men inni hodet så tenker vi dette bortkastet tid. Dette jo ikke sant. Jeg vet jo selv at originalen best, og generikaene kommer på en 3., 4., 8. plass, cirka. Hvorfor det sånn egentlig? Vi vet jo at for undersøkelsen at også helsepersonell rammet av denne oppfattelsen. På Legemiddelverket sine nettsider kan vi lese at en av våre ambisjoner det at alle legemidler skal ha god kvalitet, skiller ikke på originale generika. De skal være trygge å bruke og ha ønsket virkning. Så dette tror vi på at vi jobber for, og vi mener jo at vi gjør vårt beste for å sikre dette. Så jeg skal gå litt inn i hva det egentlig som forskjellen, bare så alle har det klart. Vi vet jo at originaler de godkjennes på bakgrunn av kliniske studier, generika på bakgrunn av bioekvivalensstudier. Det som felles og helt likt, det kravene til kvalitet. Både original og generika oppfyller de samme kravene til kvalitet, og det de samme mekanismene firmaene må bruke for å demonstrere kvalitet. Begge typene legemidler skal ha gode råvarer, farmakopé-kvalitet for eksempel. De skal ha en robust produksjonsprosess som gir samme produkt hvert. De skal ha en spesifikasjon med tester som meningsfulle, og de skal produseres under GMP. Dette helt likt for originale generika. Så hvis det da så bra, like bra, hvorfor har vi da så liten tiltro til generika? Hvorfor ser vi på Legemiddelverket at det kommer inn bivirkningsrapporter knyttet til generisk bytte direkte? Altså byttet i seg selv årsaken til bivirkningen. Hvorfor ser vi dette? Så det lurer jeg veldig på, og jeg vil undersøke det litt mer. Så min inngang til dette det å se bort fra compliance og alt det der, men se på legemidlene som sådan, Galenis problemstilling. Vi vet at generika har samme virkestoff, det samme mengde virkestoff, det et forutsetning for å kalle seg generika. Egenskaper ved produktet som kan være litt ulikt, det jo måten de løses opp på i termen, som vil ha direkte innvirkning på biotilgjengeligheten. Det kan være ulike urenhetsprofiler, både av virkestoffet og andre reagenser. Og det kan være ulike hjelpestoffer, og hjelpestoffer i seg selv kan jo ha uønskede effekter. Så, vi har startet et litt, vi kaller det et prosjekt med stor paraply. Det egentlig en rekke småtiltak som kan samles i et veldig utslag på som et prosjekt. Hvordan vi skal undersøke denne kvaliteten på generika. Og vi har noen foreløpige resultater. Da har vi gått gjennom serier med generika, som jeg kaller det. Altså for ett virkestoff, en original og et antall relevante generika, eller egentlig alle generikaene i den virkestoffgruppen. Vi ser på spesifikasjonene som firmaene har levert for oss, og vi ser på analyseresultatene vi har gjort. Og da er vi spesielt opptatt av de resultatene innenfor dosenøyaktighet og urenheter og oppløsningshastighet. Vi har også sett på bivirkningsrapportene. Det enkeltprodukter der ute som overrepresentert i disse rapportene knyttet til bytte? Og videre går det an å knytte de rapportene til egenskaper ved produktet. For eksempel
det spesielt mye urenheter i den generikaen som var oppgitt å gi nye bivirkninger. Så 5 serier av virkestoffer har vi gjort her, og da totalt omfatter 26 produkter. Vi har sett på virkestoffmengde, dosevariasjon, urenheter og oppløsningshastighet. Og resultatene som kommer nå er hentet fra masteroppgaven fra i fjor. Så da viser jeg noen resultater her. For virkestoffmengden så er hele vinduet her et akseptabelt område fra 95 til 105%. Vi ser at alle produktene egentlig ligger jo kjempegodt innenfor det som er forventet mengde. Pluss minus 1% der, det er akseptabelt egentlig. For oppløsningshastighet så er det litt vanskelig å sammenligne resultatene, fordi hvert produkt har sin test og sine betingelser og sitt krav. Men veldig grovt regnet så kan vi jo være interessert i at 80% cirka er løst opp innen den tiden som er angitt. Og det ser vi også at resultatene er veldig godt innenfor det som vi ønsker at resultatet skal være. Videre, for dosevariasjon og urenheter så har jeg ikke vist resultatene, men inntrykket er at alt er tippet opp. Så jeg har tillatt meg å den grumsete generikaen har fått stjerner på seg, så disse foreløpige resultatene vi har gjort. Men jeg understreker at det er veldig lite materiale vi har så langt. Og så, hva skjer videre? Jo, vi fortsetter, se på flere produkter, større datamaterialer, blir bedre resultater, tror vi. Undersøker spesifikasjoner og analyseresultater. Vi skal også gjøre egne analyser, ikke bare se på de arkene som firmaet har levert inn til oss. Vi stoler på GSK-ene i firmaene, men det er jo meget man har egne tall. Og det er andre myndigheter også involvert. Det er initiativer på gang i Europa som er interessert i dette samme. Og når vi godkjenner nye produkter, altså veldig viktig, så er vi veldig opptatt av at spesifikasjonen blir riktig. Det er det som knytter kvaliteten av fremtidige batcher til biobatchen. Så jeg håper jeg har skapt litt interesse for dette her, og da begynner vi på nytt. Skrur du av skjermen og vær så god. Ja.